Dere, det på tide å rydde opp i programmet her. Vi tar imot Don Corleone, Yngve Haagensen. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Yngve, det går mot hovedoppgjør før valget, ikke sant? Og da lurer jeg på, talerstolene sterke nok? For jeg i forsterket når du nå går på. Jeg har hørt at du brekker ned fra kryssfinner til leik og bare legger ned. Det var gamle der, det. Det blitt mye roligere nå, skjønner du. Det kaller jeg understatement. Ja. Nei, men du jo velsignet, som du sier, med et stort hode og en kjempekraftig kjeft. Er det? Ja, de sier det. Ja. Ja, det vel sant, da. Ja. Og så har du den egenskapen at du kaller en spade for en spade. Aha. Det er kjennetegnet, ikke det? Nei, jeg hører hva du sier. Ja, det høres bra ut, det. Ja, det gjør det, skjønner jeg. Ja. For tenk meg, hvis du kunne kalle en spade for en mixmasse, for eksempel, det ville jo blitt... Det var helt jævlig. Fortell meg, gi meg den mixmassen, skal jeg grave opp kreft her. Ja, ok. Ta mixmassen fatt. Hva Torbjørns sterkeste side? Nå jeg forsiktig. Og husk, vi kan redigere, Yngve, så du kan bare kleise til, liksom, hvis det Nei, jeg tror han på mange måter, hans sterkeste er at han er seg selv i enhver situasjon. Torbjørn beholder roen i alle situasjoner, og det tror jeg på en måte er sterkere. Mm. Hva synes du om Yngve, hvis du skulle få en kort, eller lage en kort karakteristikk av Yngve? Dere har kjent hverandre i mange år. Han det mest gjennomførte, ærlige mennesket jeg har møtt. Du kan stole på alt han sier. Kan jeg få det snitt? Ja. Nei, men Yngve, du skal se på dette programmet, du kan tape det, og så kan du kjøre det 100 ganger i slov. Kom igjen. Kan du fryse bilder? Ja. Ikke sant? Det var en god idé. Det var en god idé. Ja, ikke det, Torbjørn sier. Han alltid ærlig også, for det ikke sant? Og så kan du blåse opp det han på veggen. Hvis du, og det har jeg tenkt på noen ganger, hvis du skulle bruke Yngve som minister. Hvor vil du sette ham? Finansminister. Det ikke noe uten tvil. Finansminister. Okay. Kvadratroten av 14 her. En gang til? Nei, jeg husker hvor jeg sa en kjerne en gang. Du skal få lov til å velge en video du også, Yngve. Fra en til et eller annet. 90, for eksempel. 90? Ja. Det greit. Det har ikke noe med... Nei, det er ikke et nummer, men det er med 100, det er. Jo.